I slutten av den sjette basun vil denne hendelsen finne sted. Og jeg vil gi mine to vitner og profetere i 1260 dager, kledd i sekk. Dette er de to oljetrær og de to lysestaker som står for jordens sære. Det annet ved er over. Se, det tredje ved kommer snart. Den 20. besyn, den tredje plage, Åpenbaringen 11:15. Og den 20. engel blåste i basunen, og høye røster ble hørt i himmelen, som sa: Kongedømmet over verden tilhører nå vår Herre og hans salvede, og han skal være konge i all evighet. Det 20. segel, det 20. basunstøtt, og det 24 eldste som sitter for Guds åsyn på sine troner, falt ned på sitt ansikt og tilba Gud og sa: Vi takker deg, Herre Gud, du allmektige, du som er og som var, fordi du har tatt i bruk din store makt og regjerer som konge. Hedningfolken raste, men nå er din vrede kommet, tiden da de døde skal dømmes, og da du skal lønne dine tjenere, profeten og de hellige, og dem som frykter ditt navn, de små og de store, og da du skal ødelegge dem som ødelegger jorden. Guds tempel i himmelen ble åpnet, og hans paktsark ble sett i hans tempel. Lyn og røster og tordendrønn og jordskjelv og store hagl. Det 20. segel, den 20. basunstøtt, kvinnen og dragen. I en visjon ser profeten kvinnen kledd med solen, og månen under hennes føtter, en symbolsk drage. En dragon prøver å sluke hennes barn når hun føder, men gutten blir tatt opp til Gud og til hans trone. Dragen vender seg imot kvinnen og prøver å drepe henne, men hun flyktet bort ifra dragen, ut i ørken, hvor hun ble tatt hand om i en periode av 3,5 år. I raseri gikk dragen til angrep mot de andre av kvinnens ett, levningene av hennes ett, dem som holder Guds bud og har Jesus vitnesbyrd. Strid i himmelen. Det ble en strid i himmelen. Mikael og hans engler tok til å stride mot dragen, og dragen stred og hans engler, og de kunne ikke stå seg, og det ble ikke lenger funnet sted for dem i himmelen. Den store dragen ble kastet ned, den gamle slange, han som kalles djevel og satan, han som forfører hele verden. Han ble kastet ned på jorden, og hans engler ble kastet ned med ham. Dragen Satan. Og da dragen så at den var kastet ned på jorden, forfulgte den kvinnen som hadde født guttebarnet. Slangen sprutet ut av sin munn vann som en elv etter kvinnen, for å rive henne bort med elven. Men jorden kom kvinnen til hjelp, og jorden åpnet sin munn og slukte elven som dragen sprutet av sin munn. Dyret som vi så lignet en leopard, og det hadde føtter som en bjørn, og munnen var som munnen på en løve, og dragen gav det sin kraft og sin trone og stor makt. Det 7. segel, det 7. basunstøtt, dyret og dragen. Og jeg så et dyr stige opp av havet. Det hadde 10 horn og 7 hoder. På sine horn hadde det 10 kroner, og på sine hoder hadde det spottenavn. Og jeg ser, lammet sto på Sions berg sammen med det var de 144.000 som hadde lammets navn og dens fars navn skrevet på sine panner. Fra himmelen hørte jeg en røst som lyden av mange vann, som lyden av sterk torden. Røsten jeg hørte var som harpespillere som spilte på sine harper,
vi sång en ny sång från tronen och frågorna fyra livsväsna och de äldsta, och ingen kunde lära sången utan de 144,000, de som är köpt från jorden. Det är de som inte har gjort sig urena med kvinnor, för de är som jomfruar. Det är de som följer lammet hvor det går. De är köpt från människorna till den första gudde för Gud och lammet, och deras mun är inte funnit lögn, de är utan lyte. Jag såg en annan ängel som flög under det högsta himmel. Han hade en evig evangelium och förkynde för dem som bor på jorden. För alla nationer, för alla stammar och tungemål och folk. Och han sa med hög röst, frykt Gud och ge ham ära, och timen för hans dom är kommen. Tillbe ham som skapte himmel och jorden, havet och vannkilden. Jorden blev höstet, och en annan ängel kom ut från templet och ropte med hög röst till ham som satt på skyen. Sänd ut din sigd och höst. Timen till hösta är kommet, för hösten på jorden är fullmoden. Och han som satt på skyen lod sin sigd gå över jorden. Och jorden blev höstet, och jag såg och se en vit sky, och på skyen satt en som var lik en människosön. På sitt hod hade han en krona av guld, och i sin hand ett skarp sigd. En annan ängel kom ut av tempel i himmel och hade en skarp sigd han också. Inledningen till de 7 sista plagor. Och jag såg ett annat tegn i himmel.